Økologi er sentralt for utdeling av Debio-prisen. Og er det noe årets vinner gjør, er det å dele sitt syn på hvordan man kan revitalisere lokale kretsløp og skape en sunn matjord. Årets vinner kjennetegnes av en omtanke for hele mennesket. De ser at skal man skape noe, må det gjøres sammen med andre. Ved raust og åpent å dele av sin innsikt og være gode forbilder for sin måte å drive på, gjør vinneren flere i stand til å forstå nye sammenhenger og kunne ta informerte valg. Landbruket er en levende del av vårt samfunn, og det er i aller høyeste grad årets vinner et eksempel på. Årets vinner er Oppaker Gård. Hei, jeg heter Kjersti. Hei, jeg heter Arne Wilhelm. Og sammen så driver vi gårdene Bjerke og Oppaker.